Så här med brödet att tömde. Hjertelig velkommen tilbake til en ny video, og en video jeg bare har vært så hyped på, for jeg har nemlig bestilt meg mystery box, noen vil kalle overraskelsesboks, fra tights.no. Jeg tror den koster rundt 300 kroner og verdi til 600, jeg husker ikke 100%. Det som at når jeg sjekket til mystery boxen igjen, så var det utsolgt, så det virket som jeg bestilte den siste, jeg vet ikke. Men før vi starter, ta gjerne og like denne videoen her, ta gjerne og abonner hvis du er ny og følg for det også. Beklager stemmen min igjen, den har ikke blitt helt bra enda. Jeg gidder ikke å vente på at stemmen blir bra før jeg spiller en video dessverre. Noen av dere er sikkert litt interessert i det her, mens mange av dere er nok ikke det, og det er jeg forberedt på for å si det slik. Men det her er jo fordi jeg har lyst, så bare la oss sette i gang. Jeg har også bestilt to produkter som jeg skal vise frem, som ligger oppe her tydeligvis. Jeg håper ikke at med tanke på at jeg bestilte de produktene, så ble pakket dårligere i verdi. At den bare heivde oppi og tok mer av plassen i stedet for å tilsette 200 ting. Det håper jeg ikke, men vi får se. Jeg tror da sånn at det egentlig skal være 16 ting oppi her. En annen ting er at jeg hentet det på Power, liksom butikken Power. Jeg har aldri opplevd å måtte hente pakket på Power før, så det synes jeg var sykt rart. Jeg skal ikke se opp her, jeg skal bare trekke. Det første, oi, oi, oi! Jeg får er proteinsjokolade, sånne små proteinsjokolader. Monster Protein Buttons. Dette er liksom ikke Monster sin pakke, for du kunne også kjøpe Mystery Box fra Monster, og den så jeg de hadde flere igjen. Dette er sånn pakke med alt mulig. Jeg har faktisk sett den her på nettsiden før, og vært litt nysgjerrig på den, men jeg synes det var litt lite. Neste jeg har her er... Dette er rett og slett en soppstuing, og jeg elsker soppstuing. Så dette er jo sykt spennende for min del. Denne må jeg prøve før eller siden. Kommenter i kommentarfeltet hvis det er noen andre mystery boxer dere ønsker jeg skal teste. Jeg har bestilt faktisk fra AliExpress nå en mystery box derfra, så det kommer sånn randomly derfra så snart. Jeg har jo testet mange forskjellige mystery boxer. Jeg gjør gjerne mer av det. Og der fant vi strong coffee, high koffein content. Oi! Bland 5 gram med 1,8 dl varmt vann. Dette skal sikkert brukes som en sånn kind of naturlig pre-workout. Det må jo være det siden det er høy koffein. For det meste av pre-workout er jo koffein, rett og slett. Det er det som gjør at du får det kicket. Så denne er jo spennende. Jeg er ikke så veldig glad i kaffe da, men jeg drikker kaffe hvis jeg driter ut og sånt. Så denne skal jeg absolutt teste ut, kanskje funker sånn bra generelt under streamer, der jeg trenger litt energi, eller 24-time streamer, eller sabaton, eller ja, whatsoever, eller før en video hvis jeg er dritsliten. Oi, shit, masse protein cookies. Jeg kunne nesten ikke ønske meg noe annet, det ligner jo faktisk på Oreo. Det virker ikke som det er så sjukt mange kjeks i den, for det virker som kjeksene var litt store. Jeg ble litt nysgjerrig på den her. Ja, ok, så du får sånne små pakker, ja. Du får fire, det er to per pakke, eller fire per pakke, jeg husker ikke. Det er rett og slett en størrelse på Oreo. Den er fin da. Jeg lurer på om ikke tingene mine kommer snart. Du, det her tror jeg er den jeg bestilte selv. Ja, der er den jeg bestilte selv. Den kom ikke med pakka. Dette er da monsterpasta, proteinpasta. Grunnen til at jeg kjøper proteinpasta og ønsker meg proteinprodukter er jo fordi at jeg er helt elendig på å tilsette protein i kostholdet mitt utenom proteinshaker og sånt. Så det her er da proteinpasta. Den her koster rundt 130 kroner på tilbud. Det var veldig mange som hadde skrytet i den, men de anbefalte å koke den mer enn vanlig. Og den inneholder ganske solid mengde med proteiner. Og så er det sånne porsjonspakker på 30 gram ganger 14. Så det er liksom en pose er 30 gram, og mange sier at det er 30 gram pasta, men den her holder for du blir så mett av den. Den bestilte jeg utenom mystery pakken. Dere ser sikkert hvor jeg bor, men den driter jeg. Neste her nå er chewy mint. Den her vet jeg ikke helt hva er. Det ser ut som det bare er noe mint på pastill. Det er jo bare sånne snacks uten sukker generelt, virker det som. Kommer godt med. Jeg elsker at det har med tyggelse og chewy mint og sånt å gjøre. Og så har vi... Åh, det her er jo faktisk genialt, for det her har jeg tenkt på. Det er ikke kødd engang. Protein pannekaker. 500 gram, og du skal ta 75 gram per, så det er jo noen porsjoner med det. Jeg har lyst til å smake på den og se hvordan den her er. Ja, her er den drikka jeg bestilte utenom. Den her har jeg nemlig fått høre så sykt mye skryt om. Alle bare, åh, må teste Monster Gold, må teste Monster Gold. Så til slutt bare måtte jeg bestille den, for du får kjøpt den i Sverige. Og ikke i Norge enda, riktig nok på tights da. Den her er uten sukker også. Ok, hva er det her for noe? Monster Energy Gummies, tutti frutti smak, sukkerfri. Koffein i den. Så er det koffein sukkerfritt. Jeg tygger jo veldig mye tyggis, så det kommer veldig godt med. Jeg blir ikke lei meg for at jeg fikk med litt tyggis oppi der. Next. Oi, hva i alle dager er det her? Ok, den har bare slengt med krydder. Salt med naturlig røykaroma. Salt, rett og slett. Kanskje den er bedre enn vanlig salt? Jeg vet ikke. Let's go.
Hey ho. Raw energy balls. Figs, valnøtt, ok. Er det noe energy balls? Dadler, aprikos. Åh, gud, jeg hater dadler og er ikke så fan av aprikos. Valnøtter funker, tørka epler. Det er rett og slett små baller som skal gi deg litt energi. Naturlig rå energi fra opplegget. Det kan jo være sånn mini-snack sikkert. Veldig usikker på om jeg kommer til å like den. Og det her er Monster økologisk beef jerky. Åja, beef jerky har jeg jo smakt før. Teriyaki. Jeg har ikke smakt Monster sin beef jerky. Og hva som er forskjell på den her og vanlig vet jeg ikke. Pakka var kanskje litt liten. Fin snack. En energibar, karamell og sjokoladebar. Den her fra Maxim tror jeg har smakt før. Energibar er ikke proteinbar. Det blir litt mer som mellombar. Skulle ønske det var proteinbar i stedet for. Men igjen, også en ting jeg kan spise, definitivt. Jeg er sånn som, jeg spiser som oftest bare en stor middag. Når jeg er alene så hender det til å spise frokost, og så spiser jeg stor middag. Og så hender det seg at jeg spiser kveldsmat. Så jeg har ikke så veldig mange måltider, men imellom så pleier jeg hende at jeg spiser litt druer, for eksempel. Litt snacks, samme proteinshake. Så hender det at jeg spiser litt innimellom, og da kommer sånne små porsjoner som det her godt med, da. På en eller annen dag jeg er litt sånn småsulten og lutt på litt ekstra. Det var ikke siste, men det her er sojaproteinpulver. Så det er en proteinpulver, da. I en meget spesiell pose. Kanskje ikke helt optimal den posen her, da. Jeg skal google og se hva det her er bra for. Jeg trodde vi var ferdige, men det var vi ikke. Oi! Hei, det her, da. Sukkerfri godteri. Perfekt til meg en eller annen lørdag. Eller fredag. Eller hverdag. Sour mix goodies. Små flasker er det. 100 gram. Oi, jelly sugar free. Den her har jeg sett ganske mange bruke. Og generelt gelé som er sukkerfri. På druer. Lager seg gelé med sånn der saus opp og sånt. Jeg hater jo gelé. Men det går jo an å prøve å bruke det som en sånn kind of litt snacks opp på druer eller lignende. For gelé generelt, det er jeg ikke noe fan av. Fruit snack, strawberry, en bar til. Den så veldig kompakt ut, og det står at det er 100% fruktig, så det er ganske mye frukt oppe her, tipper jeg. Og så har vi, gud, for en monster av en bar her. Cookie Core, energibar. Det blir på en måte litt sånn mellombar det også. Og det blir jo nesten som et helt måltid å spise den barn alene, men kan dele den opp. Det var faktisk siste tingen vi hadde i mystery-boksen. Det jeg må hittil si jeg er mest fornøyd med i den pakka her, må vel kanskje være de proteinpannekakene. Og så er jeg dritnysgjerrig på disse proteinskjeksa. Så fikk vi veldig mye sånn annen snacks og sånt. Men det er nok det jeg er mest fornøyd med. Kunne jeg kjøpt den igjen? Jo, absolutt. Kunne jeg kjøpt den igjen? Det er nettopp spist, så kommer ikke til å smake på noe i denne videoen her. Men hvis det er noen av dere som er dritnysgjerrig på hvordan ting smaker ned i kommentarfeltet, så skriv der nede, så skal jeg svare dere hva jeg mener, og personlig liksom sånn, hvor mye terning jeg blir gitt og sånt. Vi skal smake den her. Så la meg bare sette den i kjøleskapet eller fryseren, og få den kald, og så kommer vi tilbake, og så tar vi en smakstest av den monsteren her, for den er jeg så nysgjerrig på. Da har jeg satt meg ved PC-en. Stemmen min har jo blitt mye verre etter jeg begynte å spille den videoen. Det er rett og slett fordi jeg tror jeg snakket for mye, og da blir stemmen bare verre igjen. Men jeg har da en kald monster her, som har stått i kjøleskapet lenge, hvis kameraet vil fokusere. Det vil det ikke. La oss smake på den. Jeg er så sykt nysgjerrig. Jeg skal jo straks, om ikke alt for lenge, stikke og trene. Så da passer det meg fint å få litt energi, for jeg er drittrøtt i dag. Jeg vet ikke om dere har sett det. Oi, det lukter sykt ananas. Det lukter litt som den sideren, faktisk. Som den aloha-sideren. Oi. Jeg ble faktisk ganske overrasket her. Jeg er enig i at jeg synes den er god, altså. Jeg har egentlig aldri vært sånn superfan av Monster, men akkurat den monsteren her var drittgod. Jeg vil ikke gi den en 6-er, for jeg er ikke så drittfan av ananas, men den skal faktisk få en solid 5-er. Det minner meg oppriktig om sider. Dette er absolutt noe jeg kommer til å kjøpe igjen. Den var drittgod. Ok, dere. Tusen hjertelig takk for at dere har sett videoen i dag. Det setter jeg veldig stor pris på. Dere må gjerne komme med forslag til videoer i kommentarfeltet, så snakkes vi snart igjennom ikke alt for lenge. Ha det godt.